Hei, hei. I dag skal jeg snakke norsk, og så skal jeg teste det ut i forhold til oversettelser. I dag har jeg lyst til, jeg ble litt inspirert av noen videoer som jeg så på YouTube, og prøve å lage et hus i vannet. Det er jo litt kult, eller? Så, da starter vi med å sove litt. Here we go. Skal vi se hvilken vei jeg skal gå. Jeg må faktisk komme ned her, da. Disse heisene fungerer helt fantastisk. Anbefales å lage. Nei, det sto... ja, ok. Jeg må gå resten. Det var en strek i den. Ish. Vel, jeg har laget litt videre innover her. Jeg trengte jo mer plass til åkre. Så da lagde jeg det her. Men jeg lagde også en plass ned her. Hva tenker dere om å lage et lite undervannshus her? Mørk eik. Vi ser hvor langt ned her. Da er det fint å kjøre litt kreativt. Kanskje ta en sånn ramme med det bør jo være stort nok. Og så tror jeg alltid at jeg er litt raskere enn det jeg egentlig er. Kan jeg ha sett for mange filmer som går fort? Mulig. Rett og slett fylle hele greia opp med sånn. Eller dette her er jord, da. Jord. Earth, wind and fire. Yes. Ok, da prøver vi. Yay, vannet er borte. Det er stas. Da var det helt ned til glasset. Foreløpig så var det bare tømmer, og der kom glasset. Ja, det tok sin tid. Og jeg klipper alt vekk sånt. Du kan ikke vite hvor lang tid det tar. Men nå bruker jeg 30 minutter på å fylle et høl med. Lurer på om creepere sprenger dette glasset her. Interessant å se når jeg sitter over på overlevelsesmodus igjen. Jeg synes ikke det er så mye bedre nå, men jeg trives med det, jeg synes det er gøy. Jeg liker å bygge, jeg liker å fikse landsbyer. Og så
driver og herjer rundt og tenker faktisk på det at jeg må jo beskytte landsbyboerne. For det skjer jo ganske mange ting da, hvis en er så heldig å ha et sånt der vakttårn. Se der! Det kan man gjøre sånn. Vi fjerner. Sånn. Ja. Yes. Stas. Jeg tenker at det vi kan lage her er jo faktisk en plass for fisker. Skal vi hoppe ned og se? Det er litt mørkt i sjøen. Jeg tror vi skal sette opp litt lys. Ja. Kan jeg sette en her, for eksempel? Her. Mye grus her. Der. Nei, så var det å få lyst opp litt. Så man ser noe av det som kommer inn på akvariet på en måte. Akvariet i Bergen, og der har de sånn. Så kan vi kanskje ta og sette under her da. Så ser man liksom ting under gulvet. Ok, skal vi prøve? Det er natta ute, det er ikke noe rart at det blir så mørkt. Vi prøver. Så inngang og alt det der må vi fikse på et vis da. Ja da. Jeg ser mer. Blir det for mye tang og tare, kan vi ta det bort. Nå kommer jeg ikke opp nå. Nå er det min hatt. Sånn. Nå skal vi gå ned i vår underjordiske akvarium. Vårt selvvalgte akvarium. Se hva vi kan finne på. Jeg tenker vi må dekorere litt her. Få det til å bli litt fint. Så jeg bare setter opp litt sånn midlertidig lys. Det er jo innmari mørkt her, altså. Veldig mørkt. Det blir jo ikke natta nå, tror jeg. Men nå skal vi, ja, skal prøve å gjøre det litt lysere her. Skal vi se. Må ha plass til seng, blant annet. Tenker at vi bruker litt eikestokk. Det blir jo litt lysere da, litt varmere farge. Nei. Jeg dekket godt opp, det er bra. Yes. Jeg tror at her kommer det vann. Foreløpig ikke. Nei. Gud, jeg har gjort en god jobb. Må ha gjort det. Så fortsetter vi jo selvfølgelig med gran her. Det var bra. Der er vi luka vår.
Så er det jo ekstremt dårlig lys. Jeg antar at dere er enig i det. Ser ikke så bra her. Så litt mønster. Artig med litt mønster på gulvet. Ja. Skal vi se her. Der. Det må jeg ut og ta etterpå. Nå har jeg litt sånn annenvær, så da gjør vi det. Lyst, mørkt, lyst, mørkt. Det er jo bare fint, da. Det må være riktig vei, vet dere. Hvis ikke så blir det helt gærent. Det heter å være pirkete. Men det er ganske høyt. Hvis vi da for eksempel tenker at hvor høyt er det vi trenger når vi står i seng da? Er det natta forresten? Det finner vi ut nå. Nei. Hvis jeg da setter et lys der, vi ser hvor langt igjen det er opp. Ja. Det er et stykke. Jeg tenker vi skal sette lys sånn som det er, ja. Pynter vi med litt sånn eikegjerde foran. Ser nesten så det ser ut som et vindu. Det er liksom litt finere med trapp enn med en stige, tenker jeg da. Ok. Da får vi se hvordan vi kom ut her da. Da kom vi ut her, faktisk. Det gjør jo ingenting. Det var jo ganske fint. Stas. Da kan vi jo litt usikker på hva jeg skal ha foran der, men vi kan jo sette en dør der. Vi setter en eikedør der. Bare sånn for nå. For det her ble jo ganske fint. Men nå ser vi i hvert fall at det begynner å bli natt. Bare gjør jeg sånn som det her, foreløpig. Per nå. Og så må vi jo gjøre noe med veggen her, for vi kan jo ikke ha den fargen der. Det går jo ikke. Ja, ser bra ut det her. Fint. Da er det bare å få lagt seg litt. Og så får jo de som ikke synes det er fint nok, bare mene noe om det. Er du ikke enig? Det er mye mer gøy å få lov til å være kreativ som man er. Det er ingen som har kritisert meg også, men det er helt sikkert noen. Jeg har sett at de gjør det ute på YouTube. Det synes jeg er veldig trist. Veldig, veldig trist. Sånn. Der. Da var vi her. Jeg synes at det ble veldig lyst og fint med det lyse treverket, og så ble det veldig fint med det mørke. Og så har vi da dette her, ikke sant? Her må vi da, tenker jeg, muligheten til å kunne sette oss ned og så se på hva med å lage en sofa.
Så setter vi den sånn. Det ble jo veldig feil, men vi overlever. Så kan vi jo ta og sette sånn. Og sånn. Da er det en seng her, som ser litt sånn ut som en sofa. Jeg er litt glad i stearinlys. Så ettersom vi da skal se under og sånn, så er det ikke noe fint å stenge det med teppe. Jeg tenker at vi kan ha en dobbeltseng her, vi. Putter vi inn bokhyller. Og mer stearinlys. Der kan vi ha en blomst. Vi tenner på lyset. Nice. Her. Prøv med litt azaleablader. Sånn. Det er fint. Litt dekorasjon. Veldig mørkt her, altså. Ute. Men her så gjør det ikke noe om det er mørkt. Fint soverom. Så elsker jeg det der. Vi er veldig glad i lyse treverk i Norge. Så her får vi kanskje lagd noe kult. Noe som kanskje kan gå litt oppover der. Se hva jeg finner på. Ja. Men det her var jo da undervannshuset. Og nå skal vi dekorere litt, og så skal jeg vise deg hva jeg har gjort. Jeg har pyntet det litt annerledes. Jeg fant ut at det var litt kult med sånne glødeplanter. Jeg digger dem. Det var ikke bare å finne en måte å henge dem opp på, altså. Men de skal henge. Og det var det jeg gjorde feil. Her får vi ta litt bøker. Litt bøker er kjekt å ha når man skal lese på senga når man legger seg om kvelden. Sånn. Der var lyset på, ja. De glødebæra, jeg synes de er så fine. Det er stas. Da går vi opp. Og da vil du se at jeg har gjort noe jeg har bygget på litt. Jeg har også hengt en sånn glødesak her. Synes de var fine, som sagt. Det er bygd hus. Utenfor her. Nå er det kvelden da. Men vi kan jo gå ut for det. Det er jo kreativ, så det er jo ikke noe farlig. Tar en tur opp i trappa, så ser dere hva jeg har gjort. Jeg har bygget huset sånn som det her. Fordi jeg tenker at det er en fisker som skal holde det her. Og fiskere, de må ha en båt. 2 stykker har vi der da. Jeg tenkte at vi skulle dekorere litt her inne. Hva synes du? Altså, du må gjerne bruke kommentarfeltet. Og så har du noen forslag til hva jeg kan bruke det til, så må du bare si fra. Og så er det rett ut.
Jeg har ikke kommet lenger enn det her. Så som du ser, så begynner jeg å nærme meg opp til der hvor åkeren er. Og det er jo litt kult, det også. Kanskje lage en trapp der. Nå, først og fremst nå, så går vi ned til her. Og det tenker da jeg at når fiskeren kommer, så kommer han inn med båten sin, og så kommer han hit, hvor han da kan holde på med tønnene sine. Og det er jo sånn at en tønne er en fisker. Så det betyr at nå har vi 2 fiskere. 3, 4. 4 fiskere som skal holde til her. Og jeg synes det egentlig er litt fint, ja. Sånn her inne, så jeg vet jo at jeg har sett at de alltid har arbeidsbenk. De må jo ha kister også. Synes du ikke? Vi kan jo sette unnskyld, en røkeom her for eksempel, og en smelteom her. Da blir det oversiktlig og fint. Og så, vet du hva? Jeg synes at alle er så flinke når de lager ting der ute på YouTube. Jeg får veldig mange ideer når jeg ser på YouTube, men det er en ting jeg ikke har sett, og det tenkte jeg at jeg skulle vise deg nå. Kanskje det er litt makabert, jeg vet ikke. Men dette her, det er jo da en gjenstandsramme. Ser du? Og her kan jeg da vise hva det er jeg har oppi. Så jeg kan gå ut, og så kan jeg gjøre det samme her. Nå skal jeg vise deg hva jeg har tenkt. Som kanskje er litt makabert. Her putter vi en tropisk fisk, fordi da kan vi jo snu den litt rundt sånn som vi vil da. For det går jo faktisk an. Og så kan vi jo putte, her kan vi ha en laks. Ikke sant? Og så har jeg til din ære tatt fram en stekt laks. Den putter jeg her. Fint. Og over til den fisken som jeg fant ut går på når man lager eliksirer kulefisk. Det er den fisken som gjør at du kan puste under vann når du skal lage den inn i eliksirer. Og så torsken da. Vi setter den riktig vei. Nei, det er litt tøft når den er sånn. Vi setter den der. Yeah. Fint. Nå er det ikke vanskelig å se at det er fiskere som holder til her. Her får du faktisk fisk. Og så kan vi jo skrive her da. Prepared så skjønner de det. Den maten, den er ferdig lagd. Og hva skal vi ha her da? Fruit and vegetables. Så bare for å vise det, så setter du en gulrot her. Der står det frukt og grønnsaker. Da har vi puttet en sånn der. Men hva skal vi ha den siste? Og så kan vi skrive
Equipment. Ja, ser bra ut det. Det er litt makabert å henge en sånn fisk på veggen, men det ser jo faktisk ut som et bilde, da. Og så ettersom dette her er litt sånn offentlig, så kan man si at her er det private. Private room. Så det ikke kommer noen inn her. Privat er privat. Ja. Så kommer vi tassende ned her, og så ser vi at det ser ut sånn som det her. Og da kan vi jo gå opp her, og så kan vi lage et skilt, da. Sånn oppe i offentligheten her. Så de skjønner at de kan gå videre, liksom. Da setter jeg den der. To the fisherman's place. Ja, hva tenker du om det? Funker det? Jeg tror han der sitter fast, det. Ja. To the fisherman's place. Stas. Vi hjelper han litt, da. Holdt jeg på å sitte fast selv. Sånn. Utrolig hva de surrer seg borti, disse her landsbyboerne. Vet ikke hva han gjør. Men han er for seg selv i hvert fall. Vel, da har vi satt opp det skiltet der, og så kan vi jo sette opp et nytt skilt. To the fisherman's place. Så hvis jeg nå hadde hatt Hvis jeg skulle finne pil på tastaturet mitt, så hadde jeg brukt det, men det vet jeg ikke. Nei, kom han ned hit. Sånn. Så kan vi skrive Fisherman's Place. Så. Da kommer det sannsynligvis mange katter her også etter hvert. Spørsmålet er nå hva man skal ha oppe i annen etasjen her. Har dere noen ideer om det? Kanskje vi skal sette ut et sånt bål? Det hadde jo vært litt koselig. Sette ut et sånt bål, liksom. Man kan jo grille maten sin, det lærte jeg. Man kan jo grille maten sin på sånn bål. Det har jeg lært av en annen gamer. Jeg ante ikke noe om det. Så den er vi. Litt sånn fint, koselig.
Jeg er i grunnen ganske fornøyd altså, med den plassen her. Jeg synes at det har blitt veldig fint. Og så venter vi på den der smeden, eller steinhoggeren, som skal komme og hogge løs alle disse her forskjellige sakene. Sånn er her. Kull og jern og diverse. Kommer nok etter hvert. Skal vi sette opp det skiltet der også? Skrive på andre siden også, for man kan jo skrive på begge sider. Så. Stas. Altså, er det noe som mangler her? Eller er det greit? Det er fint med mange lys da, for at det da blir det ikke noe monstre når jeg setter over på overlevelse. Ikke at jeg bryr meg om det, altså. Det bryr jeg meg ikke noe om. Det får bli som det blir. Det er jo bare et spill. Så, her har jeg jo ikke gjort noen ting ennå. Jeg kan jo gjøre ganske mye. Men det hadde jo vært fint å egentlig lagd et eller annet da. Men hva jeg skal lage, det aner jeg ikke. Så det får foreløpig bare stå i kreativ, så det ikke kommer noe mobs og ødelegger alt sammen her. Ålreit. Her har vi stekt mat. Og her er da the private room. Nå skal jeg da trekke meg pent tilbake, for nå er det kvelden, det er natta. Skal jeg ta deg med ned i her hvor alle disse herlige bæret er. Altså akkurat det der med de bæret er ikke bare til det, så jeg kan lære deg det. Jeg kan lære deg det. Se, det lyser jo ikke nå. Men jeg leste at det måtte være 2 imellom, hvis ikke så ville man ikke få det til. Så får jeg en til da. Ja da. Se her nå. Så jeg bruker sånn her beinmel. Så begynner det å lyse. Og så noen ganger så drypper det ned ferdige bær. Trenger jeg ikke noe blomst her nå? Der kom det en. Bare for at jeg tok på. Jeg er veldig fornøyd. Slå på lys. Ja, magi. Jeg er veldig fornøyd med sånn som det har blitt her. Litt annerledes. Og så har jeg fått bruk for kreativiteten min. Så ikke så hadde det ikke vært noe gøy å være på kreativt modus. Så jeg håper du også koser deg med Minecraft, eller Minecraft som jeg sier. Og så er du velkommen til å bare komme med noen kommentarer om det er noe du tenker, forslag til hva jeg kan lage helt på toppen der. Eller forslag til andre ting jeg kan gjøre. Tar imot alt med takk. Ta vare på deg selv, familien din. Og trykk liker hvis du gjør det. Abonner hvis du vil se mer.